Hva hvis mennesker kunne puste under vann, men ikke over vann? Hva hvis vi levde på månen? Hva hvis jordkloden bare var en stor appelsin? Hva hvis vi spurte det om å gi oss den rareste hva-hvis-scenarioet? Det har vi gjort! Det har vi gjort på fellesskap! Det har vi faktisk gjort, og vi har fått veldig mange helsprø hva-hvis-situasjoner. Som vi skal prøve å gjenskape det. Ja, vi har gjenskapt dem. Vi har gjenskapt det. Så kos dere med dem nå! Hva hvis Chris var en jente, og Victor var en baby? Babyen min! Fine babyen min! Kom her! Kom her! Så vakker, så yndig, så øm, så uskyldig. Victor, babyen min! Du er så glad! Hva hvis mennesket kunne fly? Ja, hei. Nå driver folk og flyr utenfor her. Ja, rett utenfor. Uten hjelm, ja. Og uten tillatelse. Innenfor gjerdet. Ja. Altså, dette her kommer til å gå galt. Du vet jo hva som skjer når folk flyr. Kommer der nå og fikser det? Problemet er løst, ja. Ja, problemet er løst. Hva hvis godteri var sunt? Spis opp maten dere, ikke gutta? Jeg har nesten ikke rørt godteri deres! Nei, og gutta som dere skal vokse, vet du, så det er viktig at dere får i dere sukker. Ja! Ja! Få beinbygging og energi! Ja! Ta litt mer godteri! Ja! Ta litt mer! Gjør det! Ja! Ja! Sånn! Der, ja. Nå har jeg stått på kjøkkenet og strevd med masse godteri! Ja, det har jeg! Og jeg skal spise opp godteri deres! Ja! Ja, men... Kanskje vi heller kunne ha fått litt brokkoli? Nei, gutta! Dere vet hvordan det er! Dere får ikke noe brokkoli, for dere har spist opp godteriet dere! Ja, hør på bestefaren deres nå! Selv om det er lørdag, så må dere spise opp godteriet deres før dere får grønnsakerne deres! Ja, da spiser vi opp da. Hva hvis truse var hatte, hatte var bukse, og bukse var truse? Chris, går det bra, eller? Hadde du mareritt? Ja, jeg drømte at jeg gikk rundt i bare trusa. I tillegg så hadde jeg ikke på meg hatt. Så du var naken, liksom? Ja. Det var skikkelig flaut. Kom da, så sperrer vi litt selv da. Hva hvis Flipklipp ikke hadde eksistert?
Nei, du. Du kan ikke være her. Hei! Hva er det du gjør for noe? Du kan ikke være her. Jeg bor her, jo! Du bor ikke her. Jeg bor her, og... Unnskyld meg. Tar du de tingene der nå? Det der er tingene mine, faktisk. Jeg bor her. Det her er søppel. Det er ikke søppel. Jeg bor her. Ha tilbake de tingene. Få den der! Nei, det her er søppel. Gi de tilbake, ja. Det her er søppel. Du bor ikke her. Jeg har jobbet her i 4 år. Jeg har aldri sett deg før. Nå gir du meg tilbake de tingene der. Det er søppel, altså. Seriøst. Det her er greien her. Du er en tyv. Det er det du er. Jeg ringer til... Hva hvis fingrene var små mennesker? Hallo? Hva hvis PC kunne spise? Beste, jeg kom hit, ja! Du er sulten! Ja, du er sulten, ja! Vær så god, beste! Det kan du... Sør litt i sofaen, det går bra, det! Må du ha den i sofaen? Chris, PC er menneskets beste venn, så klart skal du ha den i sofaen! Ja, du skal ha den i sofaen! Nei, nei! Slipp! Beise, du kan ikke spise den! Beise, det er god bit, da! Ja! Det er god bit, vi er bedre! Forsiktig, beste, forsiktig der, ja! Du, kom da! Hva er det nå? Nei, men! Beise! Bæsja du litt ut av, ja. Det går fint, ja. Så flink, så flink. Det er så plukk opp det, du, Chris. Ja, kom da, beise. God! Beise! Nei! Du tror ikke jeg må formateres. Ikke si det foran beistet! Unnskyld, er det her IT-avdelingen? Ja, det er det. Jeg tror det er noe gærlig med beistet vårt. Jeg vil ikke respondere lenger. Kan du se på den? Jeg var ikke mye min, nei. Kan du ta den? Ja. Kom, vi må sette oss. Er det dere som har enhet beiste? Ja. Vi måtte dessverre formatere den. Hæ? Jeg ble jo glad i han til slutt. Ja, Chris. Og han var glad i deg.